Det var i 1895. Jeg hadde utstilling hos Blomqvist. Der var en rekke av mine senere bilder der tilhørte livsfrisen. Alminnelig forargelse. Oppfordring til boykotting av Blomqvists lokale. En dag treffer jeg Ibsen på utstillingen. Vi ser på bildene sammen. Ett for ett studerte han nøye. Især interesserte han de tre kvinner. Jeg sa, den mørke, der står mellom stammene. Ved den nakne kvinnen er nonnen. Liksom kvinnens skygge, sorgen og døden. Den nakne er livslystens kvinne. Ved siden av dem igjen, den lyse kvinnen der går ut mot havet, mot uendeligheten. Det er lengselens kvinne. Mellom stammene lengst i høyre står mannen, i smerte og uten at fatte. Han interesserte seg også for den mannen som sitter ved havet, bøyet og knuget. Det moret ham at se en sosialistfører jeg hadde malt mot rød bakgrunn og en del karikert. «Mot rødt», sa han, «og svært karikert». Han spurte efter et dameportrett jeg nettopp hadde tatt bort fra utstillingen. Jeg fortalte ham at hennes utmerkede brave far hadde bedt om at jeg skulle fjerne det, at jeg hadde gjort det. Han tok dette interesseret ham. Noen år efter skrev Ibsen «Når vi døde våkner». Historien om en billedhugger, viss hovedverk, oppstandelsens livsverk, splittes og delvis forsvinner i Tyskland, og hvis eget liv forspilles. Man vil her se igjen en rekke bilder. Irene, livslystens kvinne, Maja og sykepleiersken. De finnes, de tre, samlet som i mitt bilde. Man finner mannen, der sitter på stenen og tenker på sitt forspilte liv. «Jeg vil si dem», sa Ibsen. Det går dem som meg. Jo flere fiender de får, jo flere venner får de.